Hei og velkommen til NTNU Cribs. Tungt inspirert av MTV-serien med samme navn, der de besøkte verdens største kjendiser i megavillaen deres, med så mange soverom og så mange kjøkken at de ikke engang hadde brukt halvparten av de, så ønsker jeg her å gi dere et litt mer jordnært inntrykk av hvordan NTNU-studentene bor. I denne serien så skal vi innom parleiligheter, sittleiligheter, privat kollektiv, for å så vise litt fram hvordan vi studenter bor, da, for å gi dere en liten pekepinn av hva dere går i møte når dere skal flytte hjemmefra for å begynne å studere. Hei og velkommen til tre episode av NTNU Cribs. I denne episoden her skal vi besøke Selma, som bor i et litt trangt, men veldig koselig kollektiv der hun bor litt som plomme og egge, midt mellom skolen og samfunnet. Hei og velkommen til meg! Jeg heter Selma og bor her sammen med to andre veninner i midten av Trondheim studentby. Først så kan dere bli med meg inn her på kjøkkenet. Vi har et ganske lite kjøkken, men det er overraskende mye skapplass. For eksempel har vi tatt i bruk vindueskarmen her, hvor vi har kaffemaskin og brødrister. Her har vi et bord. Her står min kjære aloe vera-plante Laura. Vi har også hver vår lille oppslagstavle, som vi kan henge opp ting som er gøy, eller ting som vi bryr oss om. Her er min, for eksempel. Vi har også hengt opp Tinder-regler, i tilfelle vi trenger det. Og så har vi pyntet kjøleskapet, selvfølgelig. Vi har blant annet en vaskeliste. Det er veldig fint å ha, sånn at vi alltid vet hvem som skal vaske. Og så har vi en flaskeåpner fra hvert sted vi har vært siden vi flyttet sammen. Så det er også veldig kult å mimre tilbake. Hvis dere følger meg videre inn her i stua, så sitter Hanna her. Og her har vi da en sofa, som egentlig er en seng, som vi fikk gratis og har båret gjennom hele Trondheim. Så vi er veldig fornøyd med at den passer inn i denne lille stua. Over oss så har vi bilder som vi har malt sammen. Og så må du komme litt nærmere og se på our wall of hot men. Veldig fornøyd med den også. Bare send tips hvis dere har. Og så, hvis du snur deg rundt, så kan du se TV-en vår. Vi pleier å sitte i sengesofaen vår og se på TV, selvfølgelig. Og så ved siden av TV-en så har vi vår kjære plante Simen. Den ser ikke så bra ut akkurat nå, men vi håper den overlever korona. Inn her så har vi rommet til Hanna. Og hvis dere følger meg enda mer, hvis dere følger meg bortover her, så kan dere se mitt rom. Mitt rom er det minste rommet i leiligheten. Jeg får plass til en seng, men det holder egentlig. Jeg har fått meg airdesk, som jeg kan bruke hvis jeg vil, hvis jeg ikke sitter i stua eller på kjøkkenet og jobber. Jeg er egentlig ganske fornøyd med mitt lille rom. Vi kan se på det siste og største rommet, som er her borte ved gangen. Som dere ser, så er det litt forskjellig størrelse på rommet, så det betyr at vi betaler litt forskjellig også. Så det er en nice justering, da. Og så, her har vi badet! Det er et ganske stort bad, så det er jeg veldig fornøyd med, siden det er en ganske liten leilighet. Og en ting til, inne på badet så har vi gjesteboka. Vi ber folk om å skrive i den hver gang de kommer på besøk. Så kan vi ha en veldig fin samling av hilsener her, da. Vi har også et loft som vi bruker til oppbevaring mest. Men dere kan bli med opp. Så, som dere ser, loftet dekker hele leiligheten, så vi har masse lagringsplass, som er veldig deilig. Vi har også dette kjøleskapet, i tilfelle vi trenger det, men foreløpig ikke helt. Stekepanne også. Så loftet er veldig greit å ha. Så dette er vår lille leilighet i midten av Trondheim, som vi er veldig fornøyd med, og som er skikkelig koselig å bo med gode venninner. Ja, dere har det jo sykt hjemmekoselig og fint der, da. Hvordan var dere fant den leiligheten her? Vi fant leiligheten på Finn,
Og så vi så annonsen, og så måtte vi bare kjøre på og si at vi var interesserte. Vi kom på visning, og så hadde vi avtale om å få leiligheten dagen etter, eller noe sånt. Oi, såpass. Hva var det du gjorde for å få leiligheten så raskt etter visningen da? Vi ringte utleier, og så fikk vi god kontakt med henne. Hun sa hun var veldig glad for at vi ble, liksom, viste oss selv på den måten, da, at vi snakket med henne personlig. Det er kanskje bare noe med det bare å være på ball og være frem på, da, så gjør det så enkelt som mulig for utleier å bare på en måte få leie ut med en gang. Ja, det er nettopp det. Man må være veldig på. Hvor mye er det dere betaler i leier da? Vi betaler litt forskjellig, fordi vi har forskjellig størrelse på rommene, men jeg som har det minste rommet betaler 5500, og hun som har det største rommet betaler 5700 kroner. Så, og så kommer strøm i tillegg. Det er ganske grei pris, spesielt med tanke på hvor bra det er plassert. Det er midt i, Gløs er 5 minutter unna, Samfunnet er 5 minutter unna, Sentrum er 5 minutter unna. Ja, du sier at du bor veldig sentralt og sånt. Er sånn, hva er det du bruker for å komme deg rundt? Går du, sykler du, eller? Jeg går nesten, det er det eneste jeg gjør, jeg bare går. Noen ganger sykler på våren, hvis jeg gidder. Det er, kan gå hvor jeg vil, egentlig. Buss bruker jeg veldig sjeldent. Ja, hvordan har du tatt opp pynta her da, for å gjøre det med litt mer hjemmekoselig? Vi har funnet ting litt rundt omkring, og alle har jo bidratt med sitt. Så da, ja, det har egentlig bare skjedd, vi har ikke hatt noe plan annet enn at vi hadde veldig lyst til å ha egne malte bilder på veggen. Og vi har også Wall of Hot Men, selvfølgelig. Den er veldig fin edition. Har du noe gøy eller noe fun fact noe steder du bor, eller artig som har skjedd her? Ja, selv om det er en veldig liten leilighet, så hadde vi en gang 17 personer på vors her inne i stua. Så det går an det også. Det var veldig, veldig gøy. Veldig hyggelig. Trangt? Ja, trangt. Før korona, selvfølgelig. Ja. Hva vil si er fordeler og ulemper da, med å bo sånn som dere gjør? Vi kan begynne med fordeler. Det er skikkelig sentralt. Vi er veldig glad for hvor vi bor. Vi hadde jo håpet at det ikke var korona, så det hadde vært enda større fordel å bo her. Men også er det veldig koselig med gode veninner. Noen ulemper er at det er litt trangt, og så er det litt litt, fordi bygningen er litt gammel. Og det gjør også at det blir litt kaldt, så siden veggene er litt tynne. Alt i alt så er jeg veldig fornøyd. Nå skal vi opp på takterrassen for å se på utsikten. Let's go! Velkommen til taket! Det er egentlig nice å se her borte. Jeg får så mye snø i skoene! This is it! Vi kan se Nidarosdomen! Vi kan se Studentersamfunnet! Vi kan se Gløshaugen! Og vi kan se festningen der. Ja, veldig fin utsikt. Her kan vi sitte om sommeren og spise middag, for eksempel. Male. Ja, vi kan trene på taket. Takk for at dere kom, og husk å se de andre videoene i NTNU Cribs. Ha en fin dag videre!